Hallaballa. Neida, Valla Bros. Jeg er Lyne. Og dere husker kanskje meg hvis dere fulgte meg på kanalen min før. Jeg har tross alt 500 subs nå. Jeg tror jeg er mer enn nå enn jeg slutta å holde på med YouTube, jeg. Men uansett så er dette bare en liten sånn greie som jeg sier frem at jeg kanskje muligens har lyst til å begynne med YouTube igjen. Ikke at det er så veldig stort, det er bare jeg er litt sånn hypa sjøl nå for at jeg fikk litt sånn gravde seg opp litt sånn motivasjon fra langt ned i rota om å begynne med YouTube igjen, og vel. Derfor så har jeg lyst til å bare hype meg sjøl opp litt, samtidig som at jeg har lyst til å se hva folk om det er noen som helt kommer til å se på videoene mine eller har lyst til at jeg skal legge ut videoer, så er det bare å kommentere under om dere vil det. Om jeg får motivasjon til det videre, så gjør jeg det uansett. Bare vi får se, vi får se. Jeg veit ikke hva jeg skal legge ut videoer om engang, så egentlig så er dette veldig sånn ja, veldig sånn tatt på spark-greie, men jeg føler at jeg har tid til YouTube og alt sånt, så ja. Det var egentlig bare det, altså. Får se hva jeg slenger over dette her sånn. Jeg har ikke bestemt meg for noen video eller om det bare blir bilde, men uansett. Samme faen. Vi snakkes. Ha det bra.